Ja, nå på. Skal du? Hei, folkens. Nå står jeg her i ørken. Fantastisk. Her har jeg jødiske folket utvandrere. De kom fra Egypt til å innta løftelandet. Veldig sterkt. Og nå har jeg vært med her i Atmen Gedi i ørken. Og det har vært helt fantastisk å være med på det. Første gang jeg har vært med å feire jødisk påske i ørken. Og det var utrolig sterkt, og det var utrolig på en måte veldig sånn en sterk ånd som var der, det fellesskapet som var der. Og så var det utrolig herlig å kunne være til stede sammen med andre troende, og så feire jødisk påske. Og se den sammenhengen mellom Yeshua og påsken også, med frihet og utvandring. Og jeg kjente at det var veldig godt å være med på det, så veldig spennende. Det vil jeg anbefale deg også, kom til Israel og feire påske her, så får du en opplevelse, og bare gjør det i ørken, så får du en enda dypere opplevelse.